er det dag 10. Forlater vi Franklin. Jeg bodde rett her oppe bak den enorme dekkhaven. Det er lørdag, og alle er ute og koser seg med sportsbilene sine. Det er Kryra. Ja, det er, vet jeg, Sølva der. Det er Ferrarier og Camaroer og Dodge Rammer og Challenger og whatever. Ja, da det dag 10. Da har vi hatt en veldig bra dag I Franklin, med mye god mat og drikke, og været helt topp. Lunsj på meksikansk restaurant med verdens beste hamburger. Så jeg har nå fått blitt kjørt opp av Sherpa Al, en kjent shuttle-sjåfør I området der, til Winding Stairs Gap, hvor dagens tur starter. Altid noen brommende V8-er I bakgrunnen. Oh, hell yeah! He's like making his own little corsage there. Første mile... Stein denne dagen, det Swinging Dick Gap. Beak! Beak! Ja, da maten på plass I treet. Høyt henger de, og gode de. Hjem, kjære hjem. Dag 11. Nydelig vær. Retning Nantahala. Into the woods. Mm-hmm.
opp og ned. Det er skyting i skogen. Det ser nesten ut som vi nærmer oss Turtle Island. Det stedet hvor Eustace Conway holder til. Fra Mountain Men, eller Ødemarkens Men som det heter på Discovery Channel. Dag 12. Her kryr det av knott, så det klør godt både i pannen og bein, egentlig. Jeg har ligget ved en parkeringsplass og kraftlinje ved Teleco Gap. Ved siden av en fyr som bodde i bobilen sin sammen med kona. Kona kjører bobil. Og han går Appalachian Trail, og de møter hverandre på hvert her og der da. Så de bodde permanent i bobilen med 4 hunder. En pitbull, labradoodle, Yorkie-Pomeran hybrid og en chihuahua. Interessant gjeng. Så fikk gleden av å leke med pitbullen og resten av gjengen i dag tidlig. Fortsatt ikke antydning til løv på eiketrærne. Men det er jo greit. Får vi litt mer utsikt, så lenge det ikke er løv på trærne. Ja, da har vi jo kommet til første topp. Litt usikker på hva den heter, men det er i hvert fall et utkikkstårn her. Så what's the name of this? What's the name of this mountain? Wasserbald. Yeah. And the height. Be careful up there. She just got stung by something. Yeah, I just got stung by something. My whole muscle is compensated. Do you want my Oh, nice and fresh air. Endelig kvitt all knotten. Hike. That was a hike. A hike bike. Hike. Your trekking poles almost broke. Everywhere. All over. You don't need them anyway. You're so strong. The human bowling ball says that.
Look at this amazing view. På Paint Mountain, det ser ut som det har rast en skogbrann gjennom for noen år siden. De fleste store trærne er døde, og mye små furutrær. Så ja, det var mellom 10-15 år siden, tenker jeg. Nå er vi på Nantahala Outdoor Center. Ganske fin strand ved denne elven her. Hallo. Baby. And am I gonna have to climb another tree? Oh, everyone watch out. Missile. It looks like I guess filming. And final attempt. You're good. Stop! You're gonna keep going. She's caught up in her own rope, not off to a good start. Off to an auspicious start. And here we go. And that wasn't even close. Susie Bouquet has been disqualified. Susie Bouquet. That's not my name. Out of sheer stubbornness, she continues to throw. Oh! That's a good one! Perfect! Oh gosh. Wow, I'm just as surprised as you are, Liz. I thought you'd never do it. I didn't even look that time. It looks like she... Og dette er dag 13 på Appalachian Trail. Så begynte dagen med en 1000 meter stigning til Cheova Bald. And now we are seeing a little cozy rattlesnake. That's the head. Yep.
That's it. That's a nice one. Uh-huh. What are we looking at, like 4 or 5 feet? Is that in the trailer or is that falling? They said we could just come on the live stream. I walked that by, I wasn't even really looking. So, black rat snake, was that there? Yes. It's got the white under the chin. So this there's another species called a black racer, which is all black. Yeah. So the white chin is the easiest way to tell them apart. Yeah. So this den är inte giftig. Men han karen her så en klapperslange oppi her. But the rattlesnake. Not the rattlesnake. What about the rattlesnake? I saw a rattlesnake this morning. And that venomous? That one is venomous. That one will hurt. So you shouldn't play with that one? Bad things happen if you get bit by that. Actually, I was daydreaming about that. I was like, what would I do if I did get bit? Jeg tror også vi så snurten av en bjørn som forsvant inn i buskasse tidlig på dagen. Endelig litt ekte anleggsvirksomhet. Det deilig å se at det liv i... How are you doing, Alex? Doing great. Have you checked the channel? Yeah, we already found your channel. Yeah, so you are on the next video. We're subscribers. 6.6 to the Fontana Dam shelter. Dag 14 fra Cody Gap to Fontana Dam. I don't trust the app, Garrett. Liten slapper av litt på et shelter her. Skikkelig rustikt shelter. Med takspon og laftekasse. Det en flotte greier. Ja, da nærmer vi oss en ny milepæl. Fontana Dam. En Fontana Lake. Som ligger... en enorm demning nede i bushen her. Prøv å zoome inn. Vi skal gå over den demningen. Så her nede er det et shelter som heter Hilton Shelter. We are going to Hilton Shelter. How are you? Så der skal det visst være både dusj og lademuligheter og bade i innsjøen, og det skal bli deilig. Holde meg til, for å bruke et reisenuttrykk. Ja, da går vi ned fra 1500 meters høyde, og ned til 500 igjen, som Fontana Laken ligger på. Så her er det jo mye grønnere. Det begynner til og med å bli løv på eiketrærne. Så her blir det skikkelig lunt her når alt løvet spretter ut. Det kan jo være en grei beskyttelse mot sola når det blir varmere dager. Men allerede nå i april så er det jo bare overkropp der for en nordbo. Fontana Dam Marina. Det litt minner meg om Ozarks. Så her er det en lang brygge. Så nå... Magasinet er jo ikke helt fullt.
Da hadde vi vært i Fontana Village og spist godt. Hamburger og salat. Bacon og kalkun sandwich. Godteri, diverse. Så nå er vi på går vi langs med Fontana Lake. Og er på vei til shelter som ligger borte her. Så i morgen så går vi inn i the Great Smoky Mountain National Park. Så der er der betaler man en adkomstavgift på $40 for å komme inn. Så må tillatelsen printes ut på forhånd. Så legges det en boks når vi går inn i parken i morgen. Så det blir spennende. Det er høyeste delen av Appalachian Trail. Så den høyeste toppen der er Klingmans Dome. Som er, tror den er 2025 meter omtrent det. Men det er så langt syd, så det er trær på toppen der også. Dag 15. Krysser nå Fontana Dam, som demmer opp Fontana Lake. Og så går turen videre opp i The Great Smokies. Smoky Mountain National Park. Her nede i 500 meters høyde er rhododendronen i full blomst. Road closed. Håper vi kommer over. So you think it's possible to pass for for hikers? Det var lett av noen sluser. Nå er vi oppe i et brandtårn. Utrolig utsikt til Fontana Dam. Det er en rimelig spooky konstruksjon der, men jeg tror jeg skal putte telefonen i lomma før jeg går ned. Så her ser vi sannsynligvis utsikten til Klingmans Dome, som er høyeste fjell på hele AT.
Da vi oppe i 1500 meters høyde i The Smokies. Så her det jo faktisk bjørkeskog. Så det tidligere har jeg bare sett et og annet bjørketre, men her det nesten flest bjørketre. Det en varm dag. Få se hvor langt vi kommer. Ja, da det morgenstund opp på første skjelteret i Smoky Mountains. Så ingenting som en god kopp kaffe om morgenen. Jeg har ikke sjekket værvarslet, så jeg tror ikke det skal regne alt for mye utover dagen. Så heldigvis ble skjelteret smekkfullt. I nasjonalparken her er det en regel at man må sove i shelter. Ikke lov å campe mellom shelterne. Så, men dersom shelterne er helt smekkfulle, så er det lov å sette opp telt. Så vi ventet til det ble fylt opp, og jeg og de to andre her satt opp teltene. Der lynte det igjen. Så skikkelig frisk. En frisk dag ut på trailen. Så det var litt sprekk i lag her i går. Maratonløperen, hun ville gå videre, men vi tre andre var ganske slitne, så vi ville bli her. Så hun dro videre til neste shelter, som 6 kilometer videre. Men jeg regner med at vi når henne igjen før hun drar av gårde. Jeg tenker å starte ganske tidlig her fra i dag. Så en god grunn til å unngå disse shelterne er jo at det er ganske mye liv der i form av mus og lignende som gnager seg gjennom sekker og andre ting. I tillegg så er jo en slags smittehubs for virus og bakterier. Det har vært et utbrudd av norovirus her for et par uker siden. Men jeg har ikke sett, har ikke hørt noe om det i det siste. Men uansett, jeg og de tre jeg går sammen, vi liker jo flest et telt, så da er det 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 blir. Det er ganske møkkete og mye støv og skitt inni disse sheltene. Jeg synes det minner mer om en sauefjøs enn sted hvor man kan sove om maten. Dag 16 på Appalachian Trail. Smoky Mountains. Så det ikke så vanskelig å skjønne hvorfor det heter det. Mye tåke her. To dager til Gatlinburg, hvor vi antageligvis tar en dag fri, eller en såkalt zero, for å feire litt bursdag, forsyninger, litt turist i Gatlinburg. Så vidt jeg vet, så er vel det hjembrint i Dolly Parton, eller i nærheten. Ja, i dag, på dag 16, så går vi gjennom et område med høy bjørneaktivitet, så vi hopper over et par shelter her. Så det blir, jeg tror det blir 28 kilometer i dag, ja. Så gått forbi tre bjørneruker i løypa her, så dessverre ikke sett noe bjørn enda. På vei til Siler's Bald Shelter, som ligger 5000 fot. Ja. Mye kan det være.
1600-1700 meter kanskje over havet.